Hallå Edmund. Hej Elvor, du virkelig Stuttligt att suttja det. Kanskje se om jeg på vi rydsfællesskapen løpende. Rujtusfællesskapen gånger omgående bedre enn det samme. Nu finnes jeg ærstolen. Ærstol? Altså ærstol? Ærstol? Vil det si en topprestol? Nei, nu skal jeg ikke være tanke for jeg kallar det så løys, men Rujtusfællesskapen, han gjør jo nekva møvleikar, og jeg vil løse si at han gjør jo stora møvleikar til et slag. Da førska slag i øysene. Så det er store firmåner i Rujtusfællesskapen, og nu har vi jo så godt samstarv i stjøttene, og stjøttene har sagt at okkara menn skulle så få 41.000 kroner om året, og de skulle få bare 40.000. Jeg vil ha elstol, jeg vil ha elstol. Det er tridja Rujtusfællesskapen der, Elvor. Jeg vil i sambandet. Jeg vil i sambandet.